myk nesespray. Nei, det kan ikke være nesespray. Det er jo ikke... Den er ikke så stor. God morgen. Skal vi se om jeg kan... rette på dere litt. Åh. Klokka er 7:55. Jeg sitter og skal spise en yoghurt til frokost. Og tenkte jeg skulle åpne kalenderene mine. Jeg glemte helt å åpne lyskalenderen i går, så i dag så må jeg åpne to luker av den. Luke 8 her nede. Det er... ja vel, ja. Et rødt lys, og så har vi luke 9, som er her. Og det er et lilla et. Åh, det lilla lukter så fantastisk godt. Så har vi number 7 kalenderen. Man hører også at det er virkelig bra på jobben, trafikk ute. Jeg vet ikke om dere hører det engang, men jeg hører det i hvert fall. Luke 9 er her. Prøver ikke rive stykket hele greia. What is this? Jeg skjønte ikke hvorfor det følte med en egen lapp, men det er... jeg vet ikke om dere skal se. Lash serum. Så det er antageligvis enten noe man skal ha på... før man tar på seg mascara, eller så er det noe man skal bruke hver dag, selv om man ikke skal ha på mascara for å få øyepinne til å bli... det er derfor det følte med egen lapp, for at jeg må lese litt om det. Og til slutt, kalendergaven fra Guro. Jeg fant en bitte liten en, og jeg mistenker at dette kanskje kan være en neglelakk fra favoritt. Oh my god. Det var ikke fra favorittmerket mitt, men det er favorittfargen min. Det var utrolig stille farge. Maxfaktor, maxeffekt, mini nail polish i fargen cactus green, tror jeg det står, men jeg skal ikke sverge på for å være ærlig. Men den var utrolig fin. Tusen takk, Guro. Treningsantrekk i dag er en svart t-skjorte fra Hennes & Mauritz. Trenings-BH-en som jeg har matchende tights i. Jeg håper på en måte det at Guro har på seg samme tightsen. For det hadde vært litt moro. Og så har jeg også sokkene som jeg fikk i kalendergaven fra Lilian og Olivia. Den har jeg glemt å åpne. Så jeg glemte det at det var min dag i dag, så den får jeg ta når jeg kommer hjem fra treninga, for nå kommer nok Guro hvert øyeblikk. Og da skal vi gå oppover. Jeg tok bare en sånn jakke som jeg faktisk også tror er fra Hennes & Mauritz, som jeg kjøpte i herreavdelingen for et par år siden. Jeg har tatt den på utsida fordi det her er en kortarma t-skjorte. Og jeg skal jo ha på meg jakken når jeg går opp, det er ikke det, men... det er vel kanskje mest for etter treninga, fordi at når jeg da har vært svett og skal ut, så har jeg lyst til å ha på meg litt mer klær, for å si det sånn. Så jeg vet ikke helt om det matcher fargene, men det spiller ikke noen rolle. Her står Guro og venter. Ikke matchende bukser som meg. Fryser det, eller? Oi, det var kanskje litt glatt.
vi tar den lange veien hjem. Og det har blitt betydelig lysere nå enn det var i stad, for å si det sånn. Så nå ser vi den. Vi har gitt de få timene på den når det faktisk er lyst. Ja. Skål. Men det er jo fordi at når jeg gikk til fysioterapeut, jeg mener det var forrige uke. Jeg går jo samme tid som ut nå, men da synes jeg det var mye lysere. Men jeg vet ikke. Kan hende jeg tar feil. Kan hende. Så da. Vi tar The Long Way Home. Er ikke det en sang? Nei, ikke. Guro, skal du ta en dans nå som vi har funnet en scene? Step in time! Ja, det er det. Vi vil ikke danse akkurat for et øyeblikk. Ok. Hjemme fra fysioterapeuten, og hun har trøkket og ordnet, og det gjorde hun ikke. Det gjorde ganske vondt, men nå skal jeg ta meg en smertestillende. Jeg har så vondt i hodet. Og så skal jeg sove litt til, tenkte jeg. For det ble ikke så mye søvn i natt, noe som kan forklare hodepinen. Så, jep, det har jeg tenkt å gjøre. Men tenkte jeg skulle åpne, i hvert fall åpne Soap & Glory kalenderen først. Duke nummer 9 er her. Sånn. Åh, håndkremen. Den har jeg brukt før. Den er bra. Sugar Crush Non-Greasy Hydrating Hand Cream. Den her er superbra. Bestemte meg for at jeg skulle pakke opp den fra Pia også. Klarer du ikke å vente, vet du? Se her. Sånn silikonform til å lage vafler i. Kult. Kan lage det i ommen. Det er skikkelig kult, altså. Og sånne former som det her, de holder jo så lenge. De tåler oppvaskmaskinen. De tåler veldig... Kanskje jeg skal brette... Er det meningen at man skal brette den sånn, tror man? Nei. Man skal bare holde den sånn putt opp i røret, men man skal liksom ikke klappe den sammen. I don't know. Men tusen, tusen takk, Pia. Denne gleder jeg meg til å teste ut. Det ble ikke en full treningsøkt i dag, men... Jeg vet ikke om det fokuserer. Jop. Jeg har i hvert fall gått 6169 skritt. Så det er ca. 1500 skritt mindre enn det jeg pleier. Men jeg skulle bare trene mens Guro var hos behandling, men vi skal tilbake igjen på torsdagen, så da skal jeg også trene. Nå sitter jeg og drikker en flaske med vann med én isbit i. Må ikke overdrive! Jeg har noen videoer jeg skal redigere i dag, men jeg skal sitte 2 sekunder på sofaen først. Og så skal jeg pakke opp kalendergaven fra Olivia og Lilian. Det er veldig tydelig at jeg og Guro, at folk vet at vi liker å skrive lister. Denne her var jo utrolig fin. Det kan bli sånn fin podcast-notatbok for meg neste år. For der jeg kan skrive, ikke for, men der jeg kan skrive ned podcast-ideer, temaer jeg har. Foreløpig nå så har jeg det på telefonen min, men jeg pleier å skrive ned hvis jeg for eksempel ser et
talkshow i Amerika snakke om et tema som blir sånn, å, det her hadde vært litt kult å vært inne på. Så jeg har et par som jeg har lyst til å ta opp når vi skal ha en podcast sammen med Maria. Eller så blir det bare sånne, det er sånne små temaer som ikke det kommer til å være en egen podcast-episode om, men som jeg kanskje kan få inn hvis vi snakker om noe som har med samme tema å gjøre, så kan man liksom få inn det. Og jeg må skrive ned sånne ting, for dere kjenner meg. Hvis ikke jeg gjør det, så kommer jeg til å glemme det, og så blir det aldri snakket om. Så, tusen, tusen takk. Jeg glemte det å si. Nå er det jo, det er egentlig ganske sykt å tenke på at det ikke er veldig mange uker igjen til vi har holdt på med podcasten et år. Vi la ut episode 51 i går, men det er jo bare for at vi har jo lagt ut, jeg tror det er en eller to ekstra episoder i løpet av året. Jeg vet vi la ut en ekstra en på Valentine's Day, for det var en torsdag, men jeg mener å huske at vi har lagt ut en eller to ekstra til også. Så det blir jo ikke 52 i år, det blir jo litt flere. Så vi starter liksom snart, vi starter snart på år 2 av podcasten, og så blir det liksom sånn, bør vi begynne på nytt igjen, bør vi liksom kalle det på en måte sesong 2, så det begynner på episode 1 igjen i januar, eller skal vi bare fortsette å telle oppover, sånn at vi, ja, jeg tror det er vel kanskje episode 54 eller 55, jeg, som blir en ettårsgreia. Og bør vi da bare fortsette å telle oppover? Jeg tror jeg kanskje liker bedre tanke på det, bare fortsette å telle oppover, fordi at da har man hele tiden hvor mange episoder vi har liggende på podcasten. Men vi har, jeg og Guru har egentlig ikke snakket om det. Det er bare noe jeg har gått rundt og tenkt på uten å, igjen, har ikke skrevet det ned, så har ikke husket på å snakke med Gud om det. Lunsjen min i dag er et rundstykke med sånn halvkokt, nei, ikke halvkokt, halvløst egg. Jeg vet ikke hva det heter, men det er sånn, det er litt løst, men litt hardkokt. Det var Mac'en som skjulet seg på. Så nå skal jeg redigere en video mens jeg spiser lunsj. Eneste som mangler nå er at jeg må finne musikk og legge bak de delene av videoen som ikke har lyd. Og så er jeg faktisk ferdig med å redigere nok en bloggmusvideo. Da er jeg opp igjen. Opp og ikke gråter, som det heter. Nå skal jeg få spist litt frokost. Og så skal jeg på jobb etter hvert. Om et par timer. Så jeg må ha vann i kjellen. Men ja, skal først spise frokost. Og så må jeg sikkert ordne meg sånn etter det. Men hodepinnen er mye bedre. Sitter litt igjen, men det er ikke så gærent. Jeg fikk sove en og en halv time til. Så det hjalp sikkert litt. Det har plutselig begynt å snø. Men det snø ikke mye da. Men det var liksom fra ganske fint vær tidligere i dag til snø. Da er jeg klar for jobb. Rett før jeg dro på jobb nå, så skjedde det noe veldig rart. For jeg holdt på, hadde fønet meg, og holdt på å gjøre meg i stand, og så fikk jeg en sånn veldig rar følelse av at Petter kom inn døra. For jeg synes jeg hørte noe, og så tenkte jeg, det kan jo være Petter, men Petter skulle jo ikke være hjemme fra jobb før klokka 5 i dag, men det kan jo ha skjedd noe sånn at hun som han pendler sammen for eksempel, må dra hjem tidligere, sånn at han må komme hjem. Så jeg stoppet opp det jeg gjorde, og så hørte jeg liksom ordentlig etter om det var noen som hadde gått i døra. Det var det ikke. Men når jeg går ut ytterdøra, og har nettopp låst døra, så snur jeg meg og skal gå til min bil. Og så stopper den bilen rett utenfor porten, og det er Petter og han som hun pendler sammen. Og klokka er jo bare 2. Klokka var 1:45. Og det er jo da 3 timer før han skulle vært hjemme. Og så sier jeg, jøss, er du hjemme allerede? Og så sier han, ja, hun måtte hjem, så da måtte jeg hjem. Så det var litt rart. Men, det er litt synske punkter i hverdagen, det går fint. Neida. Jeg prøver ikke å påstå at jeg er synsk på sånn at jeg har sagt. Men, yes, nå skal jeg gå ned og jobbe litt.
og så får vi håpe at dette snøværet gir seg. Altså, det legger seg ikke i det hele tatt, men det kan godt gi seg allikevel. Og så ses vi etter jobben. Klokka halv seks, og jeg hjemme fra jobb. Petter ligger og tar en liten middagslur, mens ja, jeg vet ikke hva jeg skal finne på. Jeg har tatt med noen banankasser hjemme fra jobben i dag, for jeg tenkte det at vi må rydde på det gule rommet før jul. Og da tenkte jeg det kan være greit å ha noen kasser og ha ting i og sånn. Så jeg har jo en del sånn pynt fra bryllup og sånn, som ikke jeg har lyst til å kaste, og som jeg har lyst til å ta vare på. Da kan jeg like godt pakke det ned igjen. Bananeske, og så skriver bryllup på, så husker jeg hvor det er den. Hei alle sammen! Det 9. desember, og jeg har funnet da en, i dag den bitteliten, en rund, litt myk, nesespray, nei det kan ikke være nesespray. Den er jo ikke så stor, men en flaske er da noe slag. Oi, hva er dette? Jeg får stadigvæk sånn som ikke er... Face mist with, ja, jeg vet ikke helt hva det er, men jeg ser Pia har noe sånt som hun gjør sånn, og så sprayer hun seg i ansiktet, og så blir det sånn. Det er sikkert, jeg får spørre hva det er for noe, men det er det slaget her, og det har jeg faktisk krem i også, eller ansiktskrem, så det er veldig fint. Spennende, da må jeg høre hva dette er for noe. Fortsatt fin dag. Vi ses i morgen. Ha det! Jeg fikk nettopp klippet av mamma for kalenderen for i dag, og hun fikk en sånn face mist type ting. Jeg er så glad i det. Og så digger jeg, for hun driver og prøver å gjette hva hun får før hun pakker opp. Og den eneste grunnen til at hun mente at ikke det var nesespray i dagens pakke, var fordi at nesesprayflaskene var jo ikke så store. Akkurat som vi hadde kjøpt nesespray. Hun er søt da. Petter har laget restemiddag i dag. Det er pytt i panne av restene til julematen vi hadde i helgen. Så det er ribbe, poteter og løk. Og fire biter pinnekjøtt. Også, vi hadde bare en sånn greie med pinnekjøtt igjen. Så litt pinnekjøtt. Jeg sitter nok en gang og redigerer en video. Jeg har fullført den jeg begynte på i stad, og så har jeg bare begynt å redigere en annen. Men Guro skal opp tidlig på jobb i morgen, så hun lurte på om jeg kunne avslutte. Så da sier jeg takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Håper dere har hatt en fin start på uka, og så ses vi i morgen. Vi har ikke vasket gulvet, og vi har ikke pyntet tre, men vi har pakket inn pakker og satt på oppvaskmaskinen. Etter middagen så har vi bare ryddet opp litt. Vi har satt på oppvaskmaskinen. Jeg har pakket inn resten av pakkene vi har her som ikke jeg hadde pakket inn. Og så jeg fikk en Snapchat av Kristine, fordi de har kjøpt seg på en nettside som het Morro med Kidsa eller noe sånt, tror jeg det var. Så hadde de kjøpt en sånn, et sånn tre av tre, en sånn treplate som sånn som juletre, og så er det sånne, jeg vet ikke om det er magneter eller borrelås eller hva det er for noe, men så kan du sette, på en julekule på det tre hver dag frem til jul. Det er en slags julekalender, og jeg synes den var så fin, men han var midlertidig utsolgt på den nettsiden. For jeg, hvis dere har sett den nyeste vloggen til Maria, jeg kan ta også linken under her hvis ikke dere har sett den, hun, fra når hun var liten, så har hun en sånn, et sånt filt, eller et sånt stofftre, som må ha hengt på stuevinduet. Og så tror jeg det er morra hennes som pakker inn den pynten som skal festes på det treet, og så pakker hun opp en hver dag, og så blir det da liksom, pynter du treet gjennom desember. Og jeg synes sånn type kalender er så koselig, sånn som på en måte kan gå i arv, som på en måte man kan bruke selv, man kan bruke når man får barn, og barna kan få med seg den videre liksom. Så hvis det er noen av dere som har noen fine tips, enten hvordan man kan lage sånn selv, kanskje det er det jeg skal prøve å gjøre, eller om dere har noen tips om noen fine sånne på en eller annen nettside, så si gjerne ifra, fordi jeg liker tanken på å ha en sånn type ting da, som man kan føre videre til barna sine og sånn, for det synes jeg er veldig, veldig koselig. Men yes,
Klokka er ikke mye. Klokka er snart 9:45. Men jeg skal opp tidlig i morgen på jobb. Og hodet mitt er ikke helt med. Så jeg tenkte jeg skulle bare begynne å redigere nå. Så jeg sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.